Når vi skal konstruere et A-skjørt, så begynner vi med en allerede konstruert grunnform. Det vi skal gjøre, det er å redusere de eksisterende innsnittene, og vi skal lage to nye innsnitt. Vi skal lage ett nytt innsnitt foran, og vi skal lage ett nytt innsnitt bak. Vi begynner med innsnittet foran. Dette skal sitte en tredjedel inn fra høyre, og det er en tredjedel i forhold til den linjen vi laget i grunnmønsteret. Dette innsnittet skal også være 10 cm dypt, og det skal stå vinkelrett på den opprinnelige skrå linjen som vi laget. De første innsnittene vi laget, de var alle 2 cm brede, men innsnittene i A-skjørtet vårt, det skal være 1 cm. Det betyr at vi skal bare ha en halv centimeter på hver side av den linjen til innsnittet. Så vi lager det nye innsnittet. Det er 1 cm bredt, altså en halv centimeter, og 10 cm dypt. Det eksisterende innsnittet foran, det reduserer vi til 1 cm, altså det blir også en halv centimeter på hver side av innsnittet. Da har vi laget to innsnitt foran, begge på 1 cm hver. Vi skal gjøre det samme bak. Vi skal redusere innsnittene og lage et nytt. Det nye innsnittet skal vi lage midt mellom de to eksisterende, og dybden kan bli sånn cirka midt mellom de som er. Vær litt obs, for dette nye innsnittet, det skal faktisk være 2 cm bredt. Så det skal ha 1 cm ut på hver side av streken. Obs på det. De to andre innsnittene som vi hadde fra grunnkonstruksjonen vår, de skal vi redusere til 1 cm, sånn at det blir en halv centimeter på hver side av den eksisterende streken. Nå har vi faktisk ikke redusert noe på mengde innsnitt. Vi har totalt sett like mange centimeter i innsnitt. Ok, nå skal vi trekke linjene rett ned fra de to originale innsnittene bak og fra begge innsnittene foran. Og pass på at streken går rett ned. Hvis dere ser, så har jeg stått ute i vinden med et kjøkkenbrett og et staffeli, så det blåste noe grusomt, så det er litt skjevt, og det kan det ikke være. Det må være helt rett. Så trekk strekene helt rett ned. Det skal være helt parallelt med sidekantene. Altså, få helt rette parallelle streker. Nå skal vi begynne å klippe i mønsteret. Du kan foreløpig bare se jeg skal vise. En klipper ned langs den nye streken og ned langs innsnittet. En klipper ned langs innsnittet og bort forbi det nye innsnittet. Ned langs det eksisterende innsnittet og rett ned. Dette innsnittet som vi tegnet inn her, det skal vi faktisk la stå sånn, for det skal vi sy når vi skal sy skjørtet. På samme måte så deler vi opp forstykket vårt også i tre deler. Så totalt sett så kommer vi i 6 deler. Finn frem saks og mønsterpapir, så fortsetter vi. Her har jeg lagt arket mitt på et flatt bord. Nå klipper jeg rett og slett ut etter de røde strekene som er tegnet i mønsterkonstruksjonen for A-skjørtet. Så jeg klipper, dere ser første panelet her, det er altså det som blir mot midten, helt bak. Neste panel, det er der hvor vi konstruerte det nye innsnittet på midten. Innsnittet skal fremdeles være der, for det skal vi sy, men jeg klipper etter innsnittene på hver sin side.
Jeg fortsetter å klippe opp etter innsnitt nummer 2 som skal klippes vekk. Og her er jeg kommet til sidesømmen. Her er kurvingen i siden. Og jeg klipper vekk i toppen. Da var bakstykket ferdig klippet ut. Så er det forstykket igjen. Fortsetter helt på samme måte. Klippe, klippe, klippe. Klipper etter strekene som jeg har tegnet, som dere selvfølgelig har tegnet helt rette. Og klipper etter innsnittene. Faktisk når en klipper så er det mye lettere å se at den tusjen jeg har brukt for å illustrere med er alt for tykk. For dere ser at det blir faktisk en god forskjell om jeg klipper midt på streken, eller om jeg klipper på siden av streken. Men jeg var nødt til å ha tusjer som viste godt når jeg skulle tegne. Dere ser også at jeg har ikke tegnet inn lengden på skjørtet som jeg skal ha. Og det er rett og slett fordi at arket kunne ikke være lenger på grunn av brettet som jeg måtte teipe det opp på. Så rett og slett av praktiske årsaker. Nå er alle delene til skjørtet klippet ut. 6 deler. Når jeg legger de opp igjen sånn, så ser dere at jeg får tilbake den formen det hadde. Nå fortsetter jeg ved å vise med et mønster jeg har konstruert, som dere ser har fått en mer riktig skjørtelengde. Jeg begynner på forstykket av skjørtet og teiper fast midterste panelet. Så skal vi lukke innsnittene, som det heter. Det betyr at vi legger disse panelene mot hverandre oppe i toppen, slik at de ligger inntil hverandre. Jeg tar et kontrollmål nede, fordi at jeg vil disse avstandene skal være like store. Og her var jeg egentlig ganske flaksen å komme ut på 8 cm på begge to. Det var bra. Det er ikke sikkert at du gjør det, så da er du bare nødt til å jukse det litt til med overlapp oppe på innsnittene. Men her kom jeg ut med jevn størrelse på innsnittene. Unnskyld, på kilene. I tillegg så skal vi i sidesømmen legge til 2,5 cm, og det er rett og slett bare for å få en penere fasong på skjørtet. Så merk deg ut 2,5 cm fra sidesømmen, tegn en strek, og prøv så godt du kan å få den til å skli ett med sømmen som kommer ned fra, eller streken som kommer ned fra hoftepunktet. Jeg ser jeg kunne egentlig vært litt mer gniten og så trukket den litt lenger ned. Og midt foran, det er jo fremdeles den helt rette streken på høyre side. Så hvis du skal klippe ut i dobbelt stoff, så legger du altså den rette streken mot bretten. Nå gjør vi faktisk akkurat det samme bak. Jeg liker å bruke teip, for mønsterpapiret ruller så fort av gårde. Så jeg teiper fast det midterste panelet, og så lukker jeg innsnittene med de 2 andre panelene, så jeg legger de inntil hverandre i toppen. Og hvis dere ser godt etter nå, så ser dere det at disse innsnittene, de kilene jeg har fått her, er ikke like store som på forstykket. Så de må jeg bøye litt til, sånn at jeg får en 8 cm på de også, for det var det jeg hadde på forstykket. Så her driver jeg og flytter litt på panelene, sånn at det skal passe overens med forstykket. Når jeg har funnet avstanden så det ser greit ut, så teiper jeg fast disse panelene også. Og igjen så må du ikke teipe fast, du kan bare tegne rundt, men jeg liker å teipe fast, fordi at da er det ingenting som forskyver seg når jeg tegner rundt. Her også skal det forlenges 2,5 cm mot sidesømmen. Så jeg merker 2,5 cm ut her, trekker en strek med en lang linjal.
og runder av inn mot hoftepunktet siden. Og her også kunne jeg vært, kunne latt den gått lenger ned, sånn at, at den avrundingen ble mye penere. Nå er faktisk skjørtekonstruksjonen ferdig. Bakstykket ferdig, forstykket ferdig. De rette strekene er midt foran og midt bak, og må legges mot brett. Og husk at det ikke er sømmen i dette mønsteret. Det må du huske å legge til når du skal sy.